Thank you.
Thank you.
Uansett hvem du er på, som er fast der.
du stod där bredvid. En trofast. Har du fri? Har du lyckats? Har du fri? En signal om du fick dig. En lampa som glöder i mörker. Och rosar allt fram. Som tar dig bort och hemifrån. Vår Herres avel av jord av vart del av det myndighets under benen så sänder han sol och måne och stjärna så vi kunde se det. En tid som han blädde i skapningens fritt och alla de som är dött i fritt och har mig i bär och vind att skutte vårt bäst. Har du fritt? Har du lyckat dig? Har du fritt? Kjære alle sammen, nåde være med dere, og fred fra Gud vår far og Herren Jesus Kristus. Vi er samlet her for å ta avsked med Anna Marcelia Eidsør. Sammen vil vi overgi henne i Guds hender og følge henne til det siste hvilestedet. Og så høyt har Gud elsket verden at han ga sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på ham ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. La oss be. Herre vår Gud, hos deg er livets kilde. I ditt lys ser vi lys. I deg er det vi lever,
rører oss og til. Bevar oss i liv og død i din kjærlighet. Ved din Sønn Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Anna Marcelia Eidsør var født den 28. september i 1929. Hun var født i Kassfjord i Trondenes, som nå er en del av Harstad kommune. Mora var fra Kassfjord, og faren var fra Eidsør. Faren tok lærerutdanning i Volda og fikk seg lærerjobb i Kassfjord. Så slik gikk det til at de møttes. Anna hadde mange av barneåra sine i Kassfjord. Med unntak av det første året hun gikk på skolen, for da bodde familien i Trondheim, fordi faren tok mer utdanning. Og da Anna var 12 år, så flytta familien til Eidsøra. Anna likte egentlig ikke at jeg skulle flytte. Og forlate besteforeldre og tanter nordpå. Det var krig, da reiste med hurtigruta, det var tyskere ombord, og det var mino i sjøen, skummelt var det. Og vel framme på Eidsøra så forsto ikke språket heller. Men det gikk seg til, både med språket og med andre ting. Og hun ble konfirmert i Tingvoll kirke mens det fortsatt var krig. Og etter krigen så fikk hun gå realskolen på Høgtun. Og det var en spesiell tid der ungdommene bodde på hybel rundt om i bygda, fordi en aldersheim i Kristiansund ble bomba under krigen, og internatet på Høgtun fikk tjene som aldersheim. Anna var eldst av etter hvert 6 søsken. Aldersspennet var stort fra den eldste til den yngste. Men det har alltid vært en sammensveisa gjeng, med mye kontakt og godt samhold. I 1953 gifta hun seg med Torstein. Kjell Arne var født i 1955.
og Per Gunnar i 1956. I 1961 fikk de Terje, som døde da han bare var et halvt år. I 1962 ble Turi født, og i 1965 Arild. Anna har alltid hatt en god hand med det som skulle ordnes hjemme. Det var hun som var sjefen, og hun som har ordnet ut. Og samtidig så har hun hatt et langt yrkesliv i posten. Midt på 70-tallet så fikk hun anledning til å ta postskolen i Asker, og Sia jobbet i posten helt til hun gikk av med pensjon. I løpet av alle disse årene i posten så var det jo en enorm utvikling, både i posten og i samfunnet generelt. Og Anna, hun lærte seg alt det nye, etter hvert som det kom, og det har hun i grunn fortsatt med her i livet. Barna forteller om en fin barndom, og de forteller om gode verdier som de har fått med seg hjemmefra. Anna var arbeidsom og nøyaktig, og det har hun lært videre. Hun har også vært nøysom, flink til å nytte alt, og samtidig har vært raus. Anna og Torstein har fått mange etter seg. 12 barnebarn og 12 oldebarn har det blitt. Og Anna var veldig stolt av det alle sammen. Og hun har vært flink til å hukse på deg alle til jul og bursdagen. Anna var en ryddig dame som likte å ha det fint rundt seg, både ute og inne. Hun har vært enke i 19 år, og har selv hatt ansvar for å holde huset og eiendommen i orden. Selv om hun har rast i fjor, i en alder av 92, så sette hun poteter i en pallekarm, og hun hadde også noen jordbærplanter. Hun likte godt å ha kjøkkenhage, og hun hadde ripshusker som hun laget saft og syltetøy av. Og hver høst i alle år så har Anna og søskene vært samlet i vingelen, og broren Arne. Der plukket hver tyttebær og var sammen. Inne så pyntet og bordet med vevde og broderte duker som hun selv hadde laget. For etter at hun ble pensjonist, da var hun 65, da gikk hun på vevkurs. Og hun har vært svært produktiv på vevstua, og har vevd et stort antall åkle og løpere, både i ull og bomull og lin. Og mye av det hun hov ble gitt bort som gåve. Og dette er gode minner om hun, som dør i familien pynt og hengene de kast med. Anna var heldig som fikk være på vevstua på Eidsøra skole. Der møttes mellom 5 og 8 damer, 2 til 3 dager i veka. De hadde med matpakke, og dette var jobben til Anna helt fram til vår. Hun brukte rullator og gikk fram og tilbake selv. Hun broderte også, duker, både store og små. Hun likte også å hekle, både sengetepper og duker. Strikket gjorde hun også. Både gensere og utallige par med selvbøtter. Hun bytte opp hvordan håndarbeid hun hadde, men hun satt alltid med et håndarbeid i fanget. Hun var nøye, og alt hun laget var fint arbeid. Når hun ikke gjorde håndarbeid, så satt hun med kryssord eller las bok. Før hun la seg om kvelden, så satt hun ofte ved kjøkkenbordet og løste kryssord. Til jul og påske så var det store kryssord som fylte hele bordet, og alle rutene ble fylt opp med ord. Anna likte veldig godt blomster. Hun elsket å gå på gartneri, og det var nok en jobb hun kunne ha tenkt seg om hun ikke hadde jobbet i posten. Vinduskarmene hennes har bugna, og de er fortsatt fulle av blomster. Hun tok alltid stiklinga, og i vår så hadde hun 14 geranium i kjelleren, som også denne sommeren prydet verandaen hennes. Hun har i det hele tatt hatt stor glede av det som er vakkert,
Hun har hatt god fargesans, hun har likt å pynte seg, og hun elsket sko og væske og smykker. Hvis du ville gi Anna det beste hun visste sånn på matfronten, da kunne du gi henne blandeball. Kanskje i skarp konkurranse med stekt fjellørret, surret i remme. I det hele tatt fisk og fiskemat, det var det hun aller helst ville ha. Etter at Anna ble pensjonist, så likte hun og Torstein å bli med på bussturer rundt om i Europa. Hun har også vært veldig glad i hurtigruta, og var flere turer nordover sammen med søsken og svogere. Og en av de fineste turene var da Turi og Anna ble kjørt til Ålesund, der de gikk på hurtigruta og overrasket to av søstrene og svogerne, og ble med til Kristiansund. Det ble en fin opplevelse for Anna. Anna var i det hele tatt glad i livet. Hun var glad i folk, og hun var glad i å se og oppleve verden. Hun var heldig og fikk ha en lang pensjonisttid med god helse, og har fått anledning til å holde på med ting hun likte. Anna ville leve, og hun tenkte fortsatt fremover. Og likevel så kom slutten. Det er vemodig. Det er trist. Og kanskje er det fortsatt litt uvirkelig. Det er rart å være samlet her i dag for å ta farvel. Og samtidig er dette en dag som også er preget av mye takknemlighet. For den Anna var, og for det hun har betydd. Og litt av denne takken får vi gi uttrykk for nå, ved hjelp av blomster og gode ord. Og da kan barna komme frem, skal stå sammen her. Takk for alt du har vært for oss, mamma. Fra Kjell Arne og Bodil, Per Gunnar og Wenche, Turi og Robert, og Arild og Evi. Da kan barnebarna også komme fram, så står vi laget her. Takk for alt, kjære snille mormor og farmor. Terje, Vegard, Malin, Linda, Hanne, Heidi, Tore, Petter Erik, Marianne, Marte og Øystein. På hjertet fra oldebarna så står det: en siste klem, står det her. Og det er fra Emil, Terje, Elin,
Kristoffer, Julia, Nina, Peder, Sofie, Signe, Marie, Jonas og Henrik. En siste hilsen til vår kjære søster fra Arne og Liv, Gunn Astrid, Solveig og Ove, Ingrid og Jon med familier. En siste hilsen fra posten og forleder. Takk for alle gode minner. Det er fra Harald, Unni, Gunn Elin og Marit med familier. Takk for gode minner. Varme tanker fra Nora, Inger, Tone. En siste hilsen fra Anders og Kirsten, Anne-Marie og Kjetil, Rutt og Jo, og Britt, Torun og Oddleif. Vi savner deg, Anna, fra Elsa og Geir. Takk for godt vennskap og for gode minner fra vevstua. Det er til Solveig, Ingrid, Astrid og Palma. Takk for gode minner fra Torbjørg. Og dette er en siste hilsen fra Mari Nordnes, Torleif og Randi Nordnes og Jan Helge. En siste hilsen fra Ola og Hilde Kjellaug. Takk for alle fine stunder. Det er fra Unni, Randi, Eli og Kristian, og Kristin og Ole. En siste hilsen fra Toril og Laurits. En siste hilsen fra Reidun og Peder, Trude og Leif, Harald, Bjørn og Siri Kristin. En siste hilsen fra Petter og Trond med familier. En siste hilsen fra Lovise, Marit og Oskar, Wenche, Liv, Karin og Eymar, Louise, Jon og Bodil med familier. Takk for alle gode minner. Takk for godt vennskap fra Åse Skorgen med familie. Takk for gode minner. Det er fra Haldis og Jan Olav og Bente og Per med familier. Fred over Anna Marcelia sitt minne. Thank you.
La oss så høre hva Guds ord vitner om livet og døden, om dommen, om det håpet vi har i Jesus Kristus. Og vi leser først fra Salmenes bok, på salme 23. Herren er min hyrde. Jeg mangler ikke noe. Han lar meg ligge i grønne enger. Han leder meg til vann, der jeg finner hvile. Han gir meg nytt liv. Han fører meg på rettferdighets stier for sitt navns skyld. Om jeg enn skulle vandre i dødsskyggens dal, frykter jeg ikke noe ondt. For du er med meg. Din kjepp og din stav, de trøster meg. Du dekker bord for meg, like foran mine fiender. Du salver mitt hode med olje. Mitt beger renner over. Bare godhet og miskunn i alle mine dager. Og jeg skal bo i Herrens hus gjennom alle tider. Og vi leser videre fra Bibelens siste bok. Og jeg så en ny himmel og en ny jord. For den første himmel og den første jord var borte. Og havet fantes ikke mer. Og jeg så den hellige byen, den nye Jerusalem, stige ned fra himmelen fra Gud, gjort i stand og pyntet som en brud for sin brudgom. Og jeg hørte fra tronen en høy røst som sa, «Se, Guds bolig er hos menneskene. Han skal bo hos dem, og de skal være hans folk, og Gud selv skal være hos dem.» Han skal være deres Gud. Han skal tørke bort hver tåre fra deres øyne. Og døden skal ikke være mer. Heller ikke sorg, eller skrik, eller smerte. For det som en gang var, er borte. Han som sitter på tronen sa, «Se, jeg gjør alle ting nye.» Og til sist leser vi fra Johannes evangeliet. Jesus sier, «La ikke hjertet bli grepet av angst. Tro på Gud, og tro på meg. I min fars hus er det mange rom. Var det ikke slik, hadde jeg da sagt dere at jeg går og vil gjøre i stand et sted for dere? Og når jeg har gått og gjort i stand et sted for dere, vil jeg komme tilbake og ta dere til meg.» Så dere skal være der jeg er. Og dit jeg går, vet dere veien. Thomas sier til ham, «Herre, vi vet ikke hvor du går. Hvordan kan vi da vite veien?» Jesus sier, «Jeg er veien, sannheten og livet.» Slik lyder Herrens ord. Thank you.
Når vi mister noe som står oss nær, så blir det en anledning for oss til å stoppe opp og se oss tilbake. Minnet strømmer på, og fortiden blir så levende for oss. Det er rart når et menneske som alltid har vært der, ikke er der lenger. Og i møte med døden så ser vi oss tilbake. Ofte med takknemlighet, heldigvis, men også med mye vemod. Ofte når vi mimrer og ser oss tilbake, så kan vi kjenne en slags en lengsel inni oss. Vi lengter tilbake til noe som var en gang, men som ikke lenger er. Vi vet at det ikke er mulig å komme tilbake, men noe inni oss skulle ønske at det var det. At det var mulig. Det er et vemod, og det er en lengsel tilbake i tid. En lengsel som av og til ligner på en slags heimlengsel. Når vi mimrer og ser oss tilbake, så oppdager vi også ting som vi egentlig visste, men som vi ikke alltid tenker så mye på, som i det daglige. Vi oppdager for eksempel at vi har noen faste punkt i tilværelsen, som har betydd mer for oss enn det man kanskje tenker over til daglig. Den som er død har vært et slikt fast punkt. Eller det kan være andre hus og andre landskap. Og mange tror seg så heldige at man har et slikt fast punkt i tilværelsen. En livskamerat, en familie, et slikt, et hus, en hage, et landskap å vende tilbake til. Det kan være barndommens paradis, eller det kan være en plass eller et landskap som har knyttet oss til senere i livet. Og det er virkelig en gave i livet å ha en slik plass. Å ha et eller flere slike faste punkt i tilværelsen. Jeg tror vi trenger det. Jeg tror det er godt for oss. Den kristne kyrkja og den kristne trua tilbyr også et slikt fast punkt i tilværelsen. Her finnes det en plass å vende tilbake til gjennom alle de ulike fasene i livet. Gjennom alle de skiftningene som livet rommer. Her får vi høre til. Her får vi komme i alle slags anledninger. Både i glede og i sorg. Her kan vi komme og feire og takke, og her kan vi komme og sørge og klage. Vi kan også komme til kyrkja når livet er litt mer på det jamne, på det helt vanlige dagene, på det helt vanlige søndagene. Komme hit og finne næring for trua og tanken og livet. Jeg sa noe i sted om at vi bærer med oss en slags heimlengsel. Jeg tenker at denne heimlengselen er et av grunnvilkårene med det å være menneske. Mennesket lengter heim. Vi lengter etter å høre til. Vi lengter etter å kjenne oss hjemme og på plass. Kjenne oss tatt imot. Og det gode er at det finnes en som også lengter etter oss, som tar imot oss, og som vil være en heim for oss. Han som har villet oss og skapt oss. Han som bokstavelig talt har satt himmel og jord i bevegelse, for at vi fortsatt skal høre til ham, høre sammen med ham. Han lengter etter oss. Han vil ha fellesskap med oss, både her i livet og på den andre siden av døden. Han som var sammen med oss da vi leket i barndommens grønne enger. Han som har vært sammen med oss gjennom hele livet vårt, slik som det faktisk har blitt. Han vil også være med oss i alderdommen. Og når den dagen kommer at vi skal gå gjennom dødsskuggens dal, da er han med oss også der. Han som er vegen, han som er sanningen, han som er livet,
Han har gått føres, og han sier, «La ikke hjertet dere uroast. Tro på Gud, og tro på meg. I huset at far min det mange rom. Var det ikke så, hadde jeg sagt dere det. For jeg går bort og vil stelle til en statik. Når jeg har gått bort og stelt til en statik, kommer jeg att og tek dere til meg, så de skal være der jeg er. Og dit jeg går, veit i vegen. Jeg vegen, sanningen og livet.» La oss be. Evige Gud, vår tilflukt i sorgens tid, vær nær oss med din fred. Styrk oss i troen, gi oss fremtid og håp. Vi takker deg for Anna, og for det du ga oss gjennom hennes liv. Barmhjertige Gud, vi overgir henne i dine hender. Du som har skapt oss i ditt bilde og gitt oss Jesus Kristus som vår frelser, reises opp på oppstandelsens dag til evig liv hos deg. La oss sammen be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen.